God dag. Jaha, var det henne det var? Ordinert akutt tanntrekking? Ja, det var jeg. Ja, ja vel, hvor er offret pasienten henne da? Jo, det skal jeg fortelle deg, du. Jaha. Han legger bort på den, han. Han er godt fastgjort, og han er ferdig bedøvd. Frøskatt, Anders! Aller i vala! Æsj, han har vel overfallet når han legger seg sånn, da. Når han kommer seg løs, han, så kommer han til å kløne til meg øynene og rive til meg håret. Og etterpå så kommer han til å slå ihjel meg. Nei, jeg nekter. Nå gjør du som du fått beskjed om. Hvis ikke er noen flere som kan fly opp trynet ditt. Så, den er en. Jeg skal ha risikotillegg. Nei, slutt å skoppe etter noe av din krem, og så ta, dra ut den tannen. Uff. Sviner, Jolal! Jeg vet. Det var en trolltann, jeg men. Vet du, sandler meg ikke, jeg skal. Prøva min. Det var. Det ser ut som rota på å hive vokse seg ned. Og i punni alle de andre tennrøtene. Det som 7000 småhakka kabelenda. Jeg må ha større tung. Storskivert, ta og varme meg, så henter vi støvbryteren. Det må da gå an å få ut den tanna. Jeg skulle ha sett tanndoktoren borti i Amerika, de. Det er det største og støggeste feltskjærerne fra borgerkrigen som er tanndoktoren der. Jeg skal fortelle dere, det er karra som er rasert mye tannolje. De husker jo skamfer folk, de som nesten ikke skulle tro det var sant. Nei, skulle nesten ikke tro det, nei. Så tar vi veien rundt tannet, og så må ta det av garra. Fint kommet noe slag, ja.